We reached them after 8 hours of driving. It was a shock, it was a mess. Ruinene vitner om hvilke enorme krefter som har vært i sving. Ali Bosnier kom til Marokko fra Frankrike fredag. Denne helga skulle han på familiebesøk i fjellandsbyen Asronnensouk utenfor hovedstaden Marrakech. Men tida har han i stedet brukt på å grave fram døde personer og lete etter overlevende. To help to reach the dead bodies and to bury them properly, it was hard. Really hard. Søndag kveld er 2100 mennesker bekreftet døde etter det kraftigste jordskjelvet i Marokko på 120 år. Til tross for at huset er borte, regner Bosnier seg som en av de heldige. Basically my uncle found my aunt in the middle of the grava. In the middle of the building, and I'm considering myself as a lucky one because no one of my family died.